veldig glad for å få lov å være med og markere åpningen på denne konferansen. Samhandling er viktig. I Kristiansand kommune så har vi løftet fram sterkere sammen. Det er vår visjon. Verdiene på lag, på stell og på hugget skal prege vår holdning til hverandre og til innbyggerne. Og jeg tror at fremover så må vi enda mer ut av både kontorstoler og der vi kanskje lett blir sittende litt fast, for å være på lag med aktive og engasjerte innbyggere og medborgere. Det spennende er jo å høre og lære av hverandre, og jeg håper at vi kan bruke konferansen til å bli inspirert til å tenke både nytt, tørre å tenke annerledes og ta i bruk ulike metoder. Ansatte og ledere egentlig kjenner på dette hver dag. Jeg tror at det handler kanskje litt om mindset, om å snu seg litt og jobbe opp ned, jobbe baklengs. Det handler ikke om å slutte å jobbe og tilby det man har av kunnskap og tjeneste av tilbud, men det handler om å starte med borgerens liv, og så tilbyr du din fagligheten underveis i prosessen, og ikke først. Vi skal jobbe med et geografisk sted, og jobbe med områdeutviklinger, tjenesteutviklinger og lokalsamfunnsutviklinger på det fysiske stedet. Men det handler veldig mye om organisasjonsutvikling og tjenesteutvikling, det vi jobber med. Jeg har vært organisert under kultur- og næringsdirektør, og vært organisert under byutviklingsdirektør. Men nå er jeg organisert under organisasjonsdirektør, for at vi ser at det her er organisasjonsutvikling, det er rett og slett. Ideerne til en forandring af den måde, man driver velfærdskommuner på, det gælder i Danmark og i Norge, det er jo de fagprofessionelles møde med borgeren. Det er der fornyelsen typisk sker. Sådan har det også været i Aarhus. Vi tog de gode ideer til os og brugte dem til at skabe en kulturforandring. Selvfølgelig med topledelsens opbakning og i et tæt samspil med politikerne. Og der er det klart, at nogle af de eksempler, vi har hørt på den her fremragende konference i Kristiansand, om mennesker, der er blevet mødt, fordi de kunne, og det de havde af muligheder og håb, har kunne lykkes på en måde, som man blev voldsomt personligt berørt af det. Det er klart, de historier kan jo forlænges til at blive noget, som bliver den samlede måde at lave kulturforandringer på i vores velfærdssamfund. I de kommende år bliver det måske ikke pengene, der bliver det store problem. Det bliver hænder, ressourcer, så vi bliver nødt til at tænke det på en anden måde, vi skal lykkes og undgå at få et stort velfærdstab. Jeg håber jo, at denne konferencen i sig selv har været et godt bidrag til at så dette ind i kommunens og kommunalt ansattes måde at tænke på. Men det er jo helt afgørende, at vi får med topledergrupper i kommunen, at det lægges til rette for at vi kan prøve, at vi kan fejle, at vi tænker nyt, at vi er med på at bygge kultur for at involvere indbyggere og tage dem på alvor. Mit indtryk er, at der er en del, når de
gjelder Kristiansand kommune som en samhandlingskommune, som jo betyr at vi skal bygge opp og drive tjenester sammen og sånn, få til ting sammen, så ser jeg at det er en del ting som kommunen har fått til, og som andre har fått kommunen med på. Altså, det er noen ting som fungerer. Og så ser jeg at det er fortsatt en lang vei å gå, og så ser jeg representanter fra kommunen som sier seg enige i det. Der er mye igjen. Og jeg har fått ganske mange klapp på skuldre for dette litt strenge innlegget mitt, hvor jeg kjeftet litt på kommunen, for at jeg ikke synes de levde opp til sine egne idealer om å være en samhandlingskommune med fokus på innbyggerdialogen.